Tvedestrand, kjent og kjær sørlandsby, som gjerne forbindes med sommer og båtliv. Dog ikke et båtliv av det kaliber vi nå skal være vitne til. Det er ikke snekkene og robåtene som preger bybildet i dag. Strømlinjeformede skrog med tilsynelatende overdimensjonert motorisering inntar den lokale marinaen. Langveisfra kommer de, offshore-folket, for å prøve seg mot hverandre, for å måle krefter, eller kanskje vi skal si hestekrefter. Ingenting overlates til tilfeldighetene. Riktig propell er helt avgjørende for båtens hastighet. 175 hestekrefter hver yter disse motorene, og har et samlet sylindervolum på 4 liter. Det er øvre grense for sylindervolum i offshore-klasse 3D. Powertrim, korrigeringen av motorens vinkel mot vannflaten, er også svært viktig for å kunne oppnå maksimal hastighet. Her er en av tungvekterne fra klasse 2 som tillater inntil 8 liter sylindervolum. I det hele tatt kan det virke nokså forvirrende for utenforstående med de ulike klassene, motorstyrkene og skrogvariantene. Men ett har de felles. De forflytter seg over vannflaten i et slikt tempo at du trygt kan la dorgen ligge igjen hjemme. Største og mest populære offshore-klasse i Europa i dag er 3C, med motorer på inntil 2 liter og både vedbundne skrog og katamaraner. Men hvordan blir nå været under reise? Det vil nemlig ha stor betydning for hvordan de ulike skrogtypene vil klare seg. Vedbunnen tåler mest sjø, mens katamaranen har sin styrke under rolige forhold. Og så spørs det da om Pusur har valgt rett, om det er best å være passasjer på en katamaran nettopp i dag. Disse båtene går mildt sagt vederstyggelig fort, og det kreves både erfaring, dyktighet og talent for å mestre de brølende hestekreftene. I tillegg må båtene gjennom en meget omstendelig teknisk kontroll før de stiller på startstreken. Her blir ingen detaljer overlatt til tilfeldighetene, og selv den minste mangel blir påpekt og må rettes opp før reise, som vil bringe båtene ut på åpent hav og, som vi skal se, svært vanskelige forhold. På førermøtet gjennomgås alle detaljer ved løpet, og i særdeleshet kart- og løypebeskrivelser. Navigasjon er et viktig element i denne sporten. Det kjøres ofte lengre strekninger på åpent vann, og bare det å finne rundingsbøyene kan ofte være litt av et mesterstykke. Og på føremøtet går diskusjonen livlig mellom førere og mannskap. Og så er Dag Twist i klasse 2 klar til å la båten innta sitt rette element. Nå er det viktig å komme seg utpå til en prøvetur for å teste motor, powertrim og å sørge for å gjøre de siste finjusteringer. Og her er det Roar Sandvik fra Horten som venter spent på å få vannkjenning. Mikael Frode fra Sverige er en kjent og fryktet Norgesvenn. Han har vunnet alt som er å vinne i nordisk offshore racing, og er nå ute etter et nordisk mesterskap i klasse 3C. En av dem som satser sterkest på offshore i Norge er Per Christian Lindgaard, som hadde med seg 2 båter til Tvedestrand. Båtene har identiske motorer, men den ene er vedbundet og den andre en katamaran.
Håkon Lindqvist er en annen norsk deltaker i klasse 3C, og i nummer 38 finner vi Hilde Eriksen, Norges sterkeste kvinnelige kort i offshore-sporten. En katamaran i klasse 3C har en topphastighet på ca. 75 knop, men er som sagt meget sårbar for grov sjø. Under prøvekjøringen innaskjærs er det ingen problemer. Den virkelige testen venter lenger ute. De fleste katamaranførerne er noe skeptiske. Det meldes om friske forhold og tiltagende sjø. Vinden er frisk og god også i Tvedestrand i det starten går. Men den tid en sorg. Nå gjelder det å legge maksimalt med vann bak seg på kortest mulig tid, her hvor sjøen er noenlunde flat. Hastigheten på de raskeste båtene er omkring 80 knop. Katamaranene drar fort fra, men har nok atskillig verre ting i vente. For katamaranene blir situasjonen snart håpløs i to meter høye bølger. Mens Per Christian Lindgaard, Norwegian Entry, en 35 fots offshore klasse 2 båt med 700 hestekrefter, ikke har noe imot denne værtypen. Thank you.
med Karl Frode. Nordisk mester. I klasse 3C. Kom an publikum, og tar imot nordisk mesteren med Karl Frode fra Sverige. Han vant også i fjor. Ball nummer 2 har inne, kommer nå inn her som nummer 2, norsk mester i klasse C.